skal hente meg klær. Ja. Det er bra, Joar. Da må dra ut litt av tegn på bak deg, kom igjen. Drage er fram i ryggen på Nord. Odd holder fin fart. Bra Maria. Bra Maria. Kjør utstegget din her. Kom igjen. Ja, kjør på Espen. Flott Maria. Bra Maria. Kom igjen, Aurora! Henge på, Anna! Kom igjen! Det var 5, 50! Hva ser du? For nærmest. Fire board! Halt in!